Som et ikke-medlemsland så har Norge store utfordringer, for ikke å si problemer, med å bli hørt i de politiske diskusjonene. Da må vi være et foregangsland, ikke sant? Vi må gå først, og vi må ture å gjøre reformer som ikke de andre landene har gjort. En slik reform kan for eksempel være at vi reduserer roamingavgiften på digital nedlasting. Det vil gjøre Telenor til et foregangsselskap i Europa, og gjøre dem vant til å konkurrere på helt andre områder. Så vi må bruke markedet, og vi må bruke våre egne reguleringer som et eksempel som vi kan bidra med inn i selve det politiske arbeidet, der vi har muligheter til det. Altså, EUs digitale indre marked er i støpeskjeen. Så her vil det gå flere år før man kommer, og det vil være en kontinuerlig grønn prosess som vil gå. Så det er viktig for oss at vi er tidlig på ballen, og at vi identifiserer utviklingstrekkene og blir flinke til å gjennomføre de hjemme. Jeg kan gi et eksempel. Det er uheldig for Telenor, selv om de tjener litt penger på det, at innføringen av europeiske roamingavgifter skjer i Norge etter at det skjer i Europa. Ikke sant? Så der tror jeg vil det være en fordel for norske aktører som Telenor, at norske myndigheter tør å gå i forkant.